ned, og så fikk jeg opp det taket. Og så nappet jeg til akkurat det roet han. Så hun kvakk jo så. Ja, hun kvakk. Jo, så bare forsvant hun. Men heimene er jo rett der. Jeg filmer nå. Ja, men jeg må ha tråden bak. Jeg må... Ja, vi må ha under bordet. Det blir litt merkelig da, så sitter vi og ser på det. Ja. Det blir ikke noe. Gjør du? Ja, du får ikke legge den sånn. Jeg tror noe som ikke noe ting. Folk ikke tar den som nærmer. Nå stikker han. Ja. Ikke der. Lenger det her. Hvor snubber vi se den her? Ja, det kan ligge der. Den ser ikke cool. Gå hen og så legger han litt, jeg går hen, Victor. Ja. Ja, det bra. Det glimmer også, for det skjul når jeg har stått inn. Og så... Han gikk mellom beina. Ja, men jeg tror, nå kommer du på TV. Nå kommer du på TV. På TV? Ja. Det blir kjent. Så vil jeg ta opp den da, tenkte jeg stakkars deg som har mistet den. Ja, ja det er sånn. Det er jo snilt, jo. Det er bare sånn for gøy, da. Ja, må bare må være skilt. Litt rammelig spekker. Ja, det har jo hent at ungen har gjort sånn før. Ja. Ja. Har du bare noe slegger om den gangen? Nå fikk jeg filmet her siden over han og pratet her. Har du stått på pinsiden da? Nei, se nå. Tull! Du tog han i handen, da. Jeg legger den lenger. Ja, gjør det. Skal han hive noe mer? Det er fisk. Vi fisker her. Det var det. Det var det. Vi tar den litt lenger hjem. Nei. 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 Nei.
Du sa det ikke. Det er ikke 1000 kroner oppi der. Det der filmet. Ja, det er på sitt kamera. Kamera. På TV Norge. Ja. Ikke flyr ikke noe sånt da. Jeg blir bare ikke det. Vi gjør for tull. Vi gjør for tull. Sånn gjør vi gjør når vi var små. Så det hva som han sa, Larsen da. Jeg vet ikke til Larsen at det så ut som bilen kostet over en halv million. Det dyreste utgaven må du gi litt for tid. Jeg venter det. Det største motoren. Den BMW-en min kostet nesten 600 000 euro.